må bare si det var noe av det sykeste magen jeg har sett, tror jeg. Oh my god. Det får jeg se, fleksmage. Litt mindre blod til meg. Hva heter du? Nasrati Zakaria. Og du stiller mensfysikk, ja? Ja. Har du gjort noe spesielt for å få de rutene her, eller? Spill fotball, trent hjemme. Spill fotball? Ja. Jeg tror aldri jeg har sett en fotballspiller med sånn mage, altså. Ja, jeg har trent hjemme hele livet. Ja. Ser veldig bra ut i hvert fall. Er det første gangen du er med, eller? Ja. Debutant og greie. Ja, debutant. Og du stiller for? Toppform. Team Toppform? Ja. Da er det coach Kenneth her, tenker jeg. Yes. Og noen forhåpninger om plasseringene? Se hvordan det går. Satser på høyeste. Hva føler du samme i gang? Hvordan føles det å stå på scenen da? Helt ok. Helt ok. Litt vanskelig å smile. Litt vanskelig å holde smilet. Ja, det skjønner. Lykke til. Takk for det. Da har vi Kenneth her også. Ja. Coachen. Hei, Andreas. Og Kevin. Ja, du hadde 40 stykker nå, sa du. Ja. Jeg synes bare det blir flere og flere for hver gang vi prater med deg. Ja, det har vært stort nå siste året. Det har vokst bra. Vi har vokst med at vi har flere coacher, og da har vi begynt å ha flere utøvere. Og vi prøver fortsatt å ha med samme profilen, at vi kan følge opp alle tett, selv om det er mange. Ja. Hvor mange er dere totalt i klubben? Det er 130 stykker, tror jeg, totalt. Og alle er aktive. Ja, dere må være den største klubben i Norge. Ja, det er det største. Det er også Kaliber og 24 og Harald, tenker jeg, så som er det store klubbene. Mm. Og nå skal dere også anordne en konkurranse til festen i Gardermoen Open. September, 15. september, så har vi Gardermoen Open, ja. Så det er første gangen vi som klubb arrangerer, så vi synes det var på tide, nå som vi er på en av de største klubbene, at vi også tar i tak og har en konkurranse i Norge. Mm. Er det blir alle klasser, eller? Ja, det blir en blanding av Sandefjord her og Oslo Grand Prix i klasser. Vi har litt flere klasser enn det her, men samtidig litt færre enn Grand Prix og NM. Riktig. Er det også åpent for utøvere? Det er åpent for Skandinavia. Ja. Spennende. Så vi får se, det blir spennende. Det ligger på Gardermoen, så det burde jo vært det ligger rett for alle. Det er 5 minutter unna fly, og det er enkelt å komme seg med buss og tog og alt opp dit, så det er jo, ligger jo på riktig sted, om ikke annet. Litt sånn taktisk plassering. Ja, det, tanken var litt det da. Og så bor jeg på Jessheim, så litt taktisk. Ikke sant? Du er lei av å reise seg. Ja, ikke sant? Så det, men tanken var fordi at det er knutepunkt. Ja. Og for å kanskje få litt flere rundt fra Norge, og ikke minst fra Skandinavia. Så vi får krysse fingeren på at det ikke er noen andre konkurranser som går samtidig. Hvis man nå har lyst til å stille, og man ikke er med i noen klubb, og man da får ny som Team Toppform, hva gjør man da? Tar man godt kontakt med deg? Ja, eller? Da kan man ta kontakt på mail på coach@teamtoppform.com, eller finne oss på Messenger, eller finne en av de andre coachene. Og så har vi en hjemmeside, teamtoppform.com, som man også kan finne informasjon om klubben. Og hvordan fungerer det da? At man sier hva man er interessert, og må man da vise form? Ja, noen kommer innom i løpet av sesongen. Vi har jo 15-16 treninger i løpet av en sesong. Vi har ganske mye posteringstrening, som noen kommer innom der. Vi tar en tipp på der. Og så har vi åpent hus 2 ganger i året, som vi gjør uttaket på. Så der må både de som er medlem av klubben komme og kjøre gjennom, og de nye. For så alle coachene får sett det, og vi får gjort en vurdering. Så vi har åpent hus 2 ganger i året. Nei, men kjempe. Da får dere lykke til med kommende konkurranse. Takk.